Trond Ivar har løsningen på alle problemer. Siste nytt, aktualiteter, gjester. Trond Ivars bekkenløsning. En riktig god ettermiddag og hjertelig velkommen til Trond Ivars bekkenløsning, programmet hvor vi diskuterer løsninger på den siste tidas utfordringer. Mitt navn Trond Ivar Bekken, og jeg skal geleide dere gjennom de neste 40 minutterne. Det har vært mye økonomisk snakk i det siste med selvangivelser og styringsrente, og vi får ære dermed deler til denne sendingen til økonomiens tjeneste fra et litt studentvennlig perspektiv. I tillegg sparkes påska så smått i gang allerede i morgen, noe vi i Trond Ivars redaksjon naturligvis ikke har glemt. I magasinet Påskenytt tar vi dermed pulsen på påskestemningen her i Oslo. Men aller først, dagens nyheter. Flere unge radikale norske muslimer hyller Mulla Krekar. PST frykter Krekar skal bli en kilde til inspirasjon. En mann fra Trøndelag forgrep seg på sine egne døtre i 8 år. Han slipper straff fordi han skal ha vært psykotisk i gjerningsøyeblikket. En demokrat ble kastet ut av den amerikanske kongressen da han tok på seg hettegenser i protest mot tenåringsdrap. På mandag ble Mulla Krekar dømt til 5 års fengsel for drapstrusler mot blant andre Erna Solberg. Nå blir Krekar hyllet for sine trusler mot Norge og nordmenn av unge radikale muslimer på et nettsted. Tilhengerne av Mullan oppfordrer ifølge Aftenposten også til protester ved norske ambassadekonsulatet. Politiets sikkerhetstjeneste er redd Mullan kan være kilde til inspirasjon for andre. Ifølge TV2 holder PST øye med et 100-tall ekstreme islamister i Norge. Analysesjef Jon Fitje i PST sier at det ikke er ideologien eller motivasjonen som er viktig, men mener at voldspotensialet og den reelle trusselen er avgjørende. En 45 år gammel mann forgrep seg seksuelt på sine egne døtre i 8 år, men slipper straff ettersom han skal ha vært psykotisk i gjerningsøyeblikket. Sør-Trøndelag tingrett mener at mannen på tross av sin tilstand var klar over hva han gjorde. Konstateres også at det var fare for nye overgrep, men grunnet konklusjonen om at mannen var psykotisk i gjerningsøyeblikket går han nå fri for straff, skriver Adresseavisen. Bistandsadvokaten til en av de to fornærmede, Sjåk Håheim, mener at det er galt med lovverket når retten kan slippe en psykisk syk mann ut i samfunnet etter å ha funnet han skyldig i mange overgrep mot 2 små jenter. Det er ikke lov å på seg hodeplagg i den amerikanske kongressen. Derfor ble demokraten Bobby Rush kastet ut da han i går tok på seg hettegenser. Han gjorde dette i protest mot at 17 år gamle Trayvon Martin ble skutt under en demonstrasjon i Florida i februar. Gjerningsmannen George Zimmerman hevde han handlet i selvforsvar. Han er med et frivillig vaktkorps i nabolag og mener at Martin kledd i hettegenser så mistenkelig ut. Etter drapet har tusenvis av folk i flere byer i USA demonstrert med hettegensere og krevd at Zimmerman blir pågrepet og siktet for drapet. Også president Barack Obama har engasjert seg i drapssaken og krevet at saken etterforskes så grundig som mulig. Sjefsøkonom Kjersti Haugland i DNB Markets tror at oljeindustrien vil sørge for at norske lønninger vil fortsette å stige tida fremover. Haugland mener todelingen i norsk industri er en stor utfordring for økonomien. Den ene delen er industrien som er avhengig av eksport til europeiske markedet, og som sliter som følge av finanskrisen sterk krone. Den andre delen er oljeindustrien, hvor det ventes rekordinvesteringer og stort behov for mer arbeidskraft. Gresk politi pågrep i morges en 29 år gammel mann etter en eksplosjon i Hellas hovedstad Aten. Gjerningsmannen skal ha kastet en hjemmelaget dynamittkubbe mot et bygg like ved politistasjonen i Vest-Aten i natt. Eksplosjonen førte til at vinduet i stasjonen og andre bygg i nabolaget knuste, men ingen mistet livet. Det var Lally og låta Som Dei Young. Du hører på programmet Trond Ivars bekkenløsning. Norges Bank satte nylig ned styringsrenta. Men hva er nå egentlig denne her styringsrenta som vi hører om fra tid til annen? Dette er et spørsmål som mange nordmenn står overfor, og vi oppsøkte dermed Norges Bank for en forklaring. Hør her. Norges Banks hovedstyre har i dag besluttet å redusere styringsrenten med 0,25 prosentenheter til 1,5 prosent. I forrige uke kunngjorde sentralbanksjef Øystein Olsen at Norges Bank setter ned styringsrenta. Denne uken fulgte DNB etter. Men er folk egentlig klar over hva styringsrenta er, og hvilken innvirkning den har på deres private økonomi? Vet du hva styringsrenta er? Nei. Styringsrenta? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet bare at det var på nyhetene for et par dager siden om rentenivået, og at det har litt å si for lån, hvis det er styringsrenta. Det har vel ikke... Jo, det har litt å si å bety, men ikke så veldig.
Jeg tror ikke det har så veldig mye å bety. Jeg har ikke peiling, rett og slett. Vet du hva den har å si for deg som privatperson? Nei, egentlig ikke. Forbrukerøkonom i DNB, Silje Sandmæl, oppfatter at rentekunnskapene blant folk flest er lave. Jeg tror nok at det er veldig vanskelig for folk å forstå at for eksempel når styringsrenten settes mye ned, at ikke bankene nødvendigvis følger etter. Og hvis styringsrenten settes opp, at bankene for eksempel setter renten enda mer opp. Derfor utfordret journalen kommunikasjonsrådgiver i Norges Bank, Øystein Sjøli, til å forklare hva styringsrenta er. Styringsrenten er den renten som Norges Bank setter til bankene. Norges Bank er bankenes bank. Det betyr at bankene kan sette penger inn i Norges Bank til en rente, da får de en rente. Eller så kan de låne penger i Norges Bank, da må de betale en litt høyere rente. Styringsrenten er den renten som bankene får når de setter penger inn i Norges Bank. Så hvorfor er da styringsrenta forskjellig fra den renta Kari og Ola Nordmann får? Andre banker som låner penger til Kari og Ola, de, i stedet for å låne penger til Kari og Ola, så kan de sette pengene i Norges Bank. Og hvis de setter pengene i Norges Bank, da får de jo en rente på det. Nå er det 1,5%. Så da vil de jo ikke låne ut penger til Kari Ola til dårligere rente enn det i hvert fall. Styringsrenta bestemmes altså av Norges Bank, som er bankenes bank. For at bankene skal kunne tjene penger, vil renta på ditt lån være noe høyere enn styringsrenta. Styringsrenta har også innvirkning på kroneverdi og inflasjon, og dermed hvor mye du som forbruker betaler for varer og tjenester. Til slutt har den også mye å si for norsk næringsliv. Hvis styringsrenten er høy, og særlig hvis det er utsikter til at den skal være høy lenge, mens renten er lav i utlandet, da kan kronen styrke seg. Det gjør det vanskeligere for det som kalles konkurranseutsatt næringsliv, altså eksportindustrien blant annet, å konkurrere. Reporter her var Erik Børresen. Vi har fått besøk i studio, og velkommen hit Jørgen Heltveit i DNB og student Markus Weiser. Takk skal du ha. Som vi hørte her, så er det tydeligvis få som vet hva styringsrenta er for noe, og hva den har å si for ens privatøkonomi. For mange studenter og unge mennesker spesielt, så dreier dette her seg i stor grad om boligkjøp. Jørgen Heltveit, du er finanskonsulent i DNBs nyoppstarta spesialenhet for unge boligkjøpere. Hvilke råd gir du til unge mennesker som skal inn på boligmarkedet, spesielt når det gjelder renter? Ja, når det gjelder renter så pleier jeg å gi råd om at for eksempel for noen år siden bare så var renten mye høyere enn den var i dag. I dag er det en veldig lav rente vi har på boliglån, og vi går igjennom blant annet fastrente, muligheten for det, for å få en mer forutsigbar økonomi. Det kan være veldig smart. På den andre siden så er det veldig mange unge som tar lån i dag som tar det på veldig kortsiktig basis. Første boligen har du gjerne bare i 3-5 år for eksempel. Og da er det å se på om en fastrente lønner seg. Da. Om du kanskje betaler 1000 kroner mer med en fastrente i måneden, så utgjør det 12 000 i året. For unge mennesker så er det mye penger, og da kan det være at det er mer hensiktsmessig å ha den renten som er flytende og lav per i dag. Og utsiktene for at den går opp er jo kanskje ikke så kjempestore på kort sikt, hvertfall, sånn vi ser. Men er det flere som vurderer å kjøpe sin egen bolig nå som renta er lav? Nei, på grunn av de nye kravene fra Finanstilsynet så har vi ikke merket noen sånn ekstrem oppgang nå i og med at renten gikk ned, for det er jo blitt vanskeligere på andre områder. Så jeg vil ikke si det er flere som vil det nå, nei. Men vi kan gå litt tilbake. Hvilke råd gir dere med tanke på at renta, altså på kort sikt så vil den vel være stabil, men før eller senere så vil den jo gå opp at. Er unge mennesker forberedt på at de må ut med mer penger i måneden? Nei, det er veldig mange som ikke er det. Vi anbefaler også, og for eksempel nå når renten er lav, så å lære seg til å betale ekstra. For eksempel sette inn 1000 kroner ekstra i måneden på en sparekonto, sånn at du er klar for å betale de pengene og er vant til det, når renten da skulle gå opp, for eksempel. Så det er sånne grep som vi prøver å lede kundene våre til å ta, og selvfølgelig også har vi en plikt til å informere om at renten har muligheten til å gå opp, da, selvfølgelig. Så vi regner også med at mennesker i dag som skal ta lån, unge kunder, skal tåle en rente på opp i 9%. Det gjør vi også oppmerksom på at dette her er beregnet ut fra at du skal tåle en mye høyere rente. Så vi tar veldig hardt i da, når vi regner ut dette. Markus Weiser, du vil jo etter hvert inn på boligmarkedet her i Oslo. Vet du hva styringsrente er, og hva den egentlig betyr for din private økonomi? Det gjør jeg. Styringsrenten er, som vi var inne på, at den blir satt av Norges Bank.
som er da den laveste renten norske banker kan låne penger på. Og så er det jo slik at bankene legger på sine prosent, så de også kan tjene penger. Og så har du en innvirkning på særlig boliglån da. Ja, med tanke på boligkjøp, i hvilken grad tenker du på rentenivå og renteutvikling? Jeg tenker på det. Det blir jo enda mer aktuelt når jeg har tatt et stort lån, for da vil det jo gå veldig hardt utover min personlige økonomi hvis renta plutselig går opp. Men det er klart jeg tenker på det med tanke på at jeg ser jo på en måte etter bolig da. Jeg skal inn på boligmarkedet etter hvert. Tilbake til det, helt veit. Hva er det unge mennesker spør om når de oppsøker spesialenheten for unge boligkjøpere? Det er alt mellom himmel og jord. Det er noen som har veldig god kunnskap om det de kommer med. Noen som kan omtrent like mye som meg, og egentlig bare vil vite hva renten er, for eksempel. Mens noen lurer på hvorfor de må betale rente, og helt sånn basic ting som om lånet blir utbetalt til kontoen dem, så de bare kan gå ut og se etter en leilighet da, med 2 millioner på konto, for eksempel. Så det er utrolig forskjellig kunnskapsnivå på folk, så de spør om alt mulig rart, egentlig. Det er ikke noe sånn spesielt som de spør om. Nå om dagen er det mange som spør om egenkapitalkravet, da. Hvordan man kan få dekket det, hvilke muligheter man har i forhold til det. Ja, for det her spesialenheten for unge boligkjøpere har vært etablert og lansert nå i mars. Hvordan har mottagelsen vært? Har det vært stor pågang? Det har vært stor pågang nå de siste 2 ukene. Det virker som om folk syns dette her er et veldig bra tiltak. Før vi opprettet enheten også, så spurte vi jo kundene våre hva de ønsket seg i en spesialenhet for unge boligkjøpere, og da fikk vi tilbake blant annet en boligguide fra ATH med alle tips og råd om hvordan man skulle gjøre det. Og det har vi nå bakt inn i den da. Så det er et ønske fra kundene, og i tillegg noe vi tror at unge folk trenger, basert på erfaringer vi har fra jobben vårt i daglig. Markus, vil du oppsøke rådgiver når du skal til å kjøpe bolig etter hvert? Det vil jeg nok helt klart gjøre. Enten det blir i DNB eller Nordea eller hvor nå det blir, så er det jo klart at man trenger litt kompetanse for å kunne gjøre en så stor ting når man skal ta et stort lån. En ting jeg kanskje kunne spurt deg om er hva dere i DNB tenker om boligmarkedet fremover. Er det en boble? For det er jo noe som kanskje er litt relevant for folk som skal kjøpe bolig nå eller om 5 år. Med tanke på at prisene bare har steget og steget og steget. Hvis man investerer penger i en bolig nå, vil det falle om? Er det et korthus som ramler sammen om noen år? Ja, jeg skulle gjerne visst svaret på det. Men vi i SUB for eksempel, spesialenheten, vi har jo samarbeid med DNB Eiendom nå. Jeg tror ikke jeg er den rette til å svare på det, men jeg kunne da henvist til en eiendomsmegler for eksempel, som kunne gitt meg et bedre svar på det, sånn at du kunne fått et godt svar på det. Nå kom det jo noen artikler i går om at boligprisen vil fortsette å gå oppover, i hvert fall mot 2015 eller 2016. Så jeg støtter meg til den, og vil tro at de vil fortsette å gå oppover. Altså. Yeah. Takk til Jørgen Heltveit og Markus Weiser. Dere skal være med oss litt senere i sendingen. Først så slår vi et slag for den passende låta I Need a Dollar. Trond Ivar har løsningen på alle problemer. Trond Ivars bekkenløsning. Fra renter og unge boligkjøpere skal vi videre til en annen del av mange unge menneskers økonomiske hverdag. Ikke alle studenter er studenter i ordets rette forstand. Fenomenet å melde seg opp til eksamen kun for studentgodenes skyld er fremdeles utbredt blant unge voksne. Hør på det her. Den eneste grunnen til at jeg meldte meg opp i eksamen var jo for å få disse frynsegodene. Billigere buss, billigere trening, ja. Billigere liv, da. Rakel, som ikke ønsker å stå fram med fullt navn, meldte seg opp i et enkeltemnestudie på Universitetet i Oslo. Hun er bare en av flere som melder seg opp til eksamen for å få studentbevis, og på den måten få studentrabatt på bl.a. trening, kollektivtransport og tilbud om studentbolig. Jeg hadde ambisjoner om å ta eksamene, men bare for å stå, rett og slett. Ja, sånn ble det ikke. Høsten 2010 var det 25% som ikke tok eksamen på UiO, og dermed ikke avla studiepoeng. Det er vanskelig å vite omfanget av hvor mange som faktisk snylte på studentgodene. Men nestleder i Velferdstinget, Signe Grape, er sikker. At man vet jo at det skjer, det gjør man jo. Så da er det viktig at man har noen mekanismer som sikrer at de som trenger aller mest får tilbudet. Og for å sikre dette vedtok Velferdstinget i fjor å kaste ut studenter med lavere studieprogresjon enn 50% fra studentboligene.
Men dette ønsker å skille boligsnylterne fra studentmassen. Så langt har ikke tiltaket vist seg å ha noen særlig effekt. Det er litt tidlig å se på en måte klare tall på det, og det er dessuten litt vanskelig å på en måte trekke nøyaktig ut de studentene som eventuelt flyttet ut på grunn av denne endringen. Seksjonsleder ved Universitetet i Oslo, Kristin Fossum Stene, sier at også de har tiltak for å gjøre snyltingen vanskeligere. De har avlagt 30 poeng i løpet av et år, og hvis ikke man gjør det, så kan de få inndratt studieretten sin. Rakel stiller seg skeptisk til tiltakene. Hun mener det kan gjøre det mindre fleksibelt for folk å studere. Sånne ting kan jo gå utover de som faktisk må ta enkeltemner, de som faktisk må studere på den måten. Da. Seksjonslederen er klar på at snyltingen er noe som bør slås ned på. Så vi har jo gratis utdanning i Norge, og hvis det er veldig mange som på en måte saboterer dette, så kan jo det få konsekvenser. Det hadde vært mye enklere hvis folk faktisk meldte seg opp til det de hadde tenkt å gjøre. Da kunne man på en måte styrt undervisningskreftene på universitetet på en bedre måte. Da. For Rakels del var snyltingen en måte å få endene til å møtes på. Jeg har ikke dårlig samvittighet, fordi i stedet for å melde meg som arbeidsleder til NAV, så tenkte jeg at da kan jeg heller ta og leve på det. Reporter her var Øystein Blokk Haukeland. Jørgen Heltveit i Spesialenheten for unge boligkjøpere. Du er i nær kontakt med unge menneskers finansielle hverdag. Hva tenker du når du hører det her? Jeg tenker at dette kommer jo til å treffe henne en dag, realiteten. At hun faktisk ikke kan leve så billig hver dag. Jeg har også en mistanke om at mange av de som driver med dette ikke nødvendigvis driver med det for å spare penger til for eksempel egenkapital til bolig, men gjør det for å få shoppet mer, for eksempel. Og da kommer jo kanskje den dagen hvor hun ikke er student lenger og betaler dobbelt for alt hun gjør, og plutselig treffer henne i trynet, for å si det sånn. Så. Mm. Hun snakker om at hun gjør det for å få endene til å møtes. I ytterste forstand så er det snakk om å ha tilgang på penger og ikke. Hvordan er forskjellene på dem som oppsøker døkk for råd om boligkjøp? Er det noen sosiale lag som dominerer, for eksempel? Jeg synes ikke det er noen som peker seg ut, egentlig. Vi har alt mulig av mennesker som kontakter oss. Så klart det er noen som peker seg ut på de som får lån, men av de som kontakter oss er det alt mulig rart. Markus, er det greit å snylte for å få en annen til å møtes? Nei, det er jo ikke det. Prinsipielt sett så er det i hvert fall ikke det. Tenker jo denne Raker, hun er bekymret for de som faktisk må ta enkeltemner, men da kunne hun jo kanskje ikke snilt ut selv, så hadde det problemet vært unngått. Men en annen problemstilling med det snyltingen du snakker om, er jo det at folk melder seg opp til eksamen og drar til utlandet, for eksempel, og reiser. Da skal ikke jeg si noen navn, men jeg kjenner også folk som har gjort det, da. Brukt studielån og reist rundt i Asia og kost seg, uten å studere veldig mye, da. For å holde oss innenfor økonomiske rammer her, hva har du gjort, eller hva mener du kan gjøre som student for å få en enklere økonomisk hverdag? Nei, studielånet ligger på 6080 i måneden, er det vel? Og da krever det jo at man jobber ved siden av. De aller fleste av oss har jo en leie som tilsier at det er nødvendig å jobbe for å få det til å gå rundt. Så det blir jo da å jobbe i helgene, slik som jeg gjør, men det er vel noen som får det til å gå rundt uten å jobbe i helgene også. Ved å leve veldig billig, det er jo, må jo være lov det, ja. Men snylting er ikke fint. Helt veit, du var jo så vidt inne på det i sted at et lenge siden har det vært innført en lov om at man må ha 15% egenkapital for å få boliglån. Begrenser ikke det mange sjanser til å komme seg inn på boligmarkedet, for eksempel? Jo, det gjør det absolutt. Spesielt de som har vært flinke til å spare frem til nyttår nå, hadde for eksempel spart opp 200 000 til et boliglån på 2 millioner, og så må de ha 300 000 etter nyttår. Det er jo en litt sånn håpløs situasjon. Nå er det veldig mange som får hjelp av foreldre, og får boligen til foreldre, så har det ikke så mye å si som regel. Men for de som ikke har foreldre som kan være der, så har det veldig mye å si. Det vil jeg si. Så veldig mange som ble mye lenger unna å få seg en bolig nå, etter det kravet, enn det de var før nyttår. Men det å som student skulle spare opp, si 300 000, det er ikke akkurat gjort i en håndvending. Hva er et tips til unge mennesker som ønsker en bedre økonomi? Jeg ville startet med å sette opp et budsjett, hvor det gikk mer inn enn det gikk ut. Det er jo en veldig god start, å bli bevisst på det. Og også lære seg til for eksempel dette med sparing, og sette av 500 kroner i måneden på en fast trekk, for eksempel.
som gjør at du vender deg til at de 500 kronene lever du ikke med, og så vokser det. Og det vil jo også banken se på hvis du kommer dit en dag for å ta lån, så vil vi se at du har vært flittig og gjort det der. Jeg gjorde det under hele studietiden min, for eksempel spart i fond faktisk, for da er det mye mer klønt å ta det ut også. Takk til deg, Jørgen Heltveit, i spesialenheten for unge boligkjøpere. Takk også til student Markus Weiser. Sola skinner ute, det gjør nytt her inne, men vi kan bringe inn via litt musikk. Postkjørbygge med en solskinsdag. Vær så god. Påskefjell, påskegodt, påskejesus, påskelam, påskekylling, påskenytt. Trond Ivars bekkenløsning skifter tema og stemning og varmer opp til påska med magasinet Påskenytt. For i morgen sparkes altså påska i gang. Fredag før påska er vanligvis synonymt med en heidundrende kø ut av Oslo, men kanskje foretrekker mange å slippe å kave i Snøhaugen akkurat i år. Vårt reporterteam stakk ut for å sjekke Oslofolkets påskeplaner. Lyden av ski og staver i våt snø blir en sjelden lyd i Oslopåsken. Våren og varmen har truffet byen hardt og brutalt, slik at Oslomarka nå ligger åpen og bar ved Oslos tak. Til skuffelse for Birkenutøveren, men til glede for Strandløven. Lyden av fuglekvitter og trekkspill kan nå høres om hverandre. Et sikkert vårtegn, men hva gjør dette med folks påskeplaner? Vår stjernereporter Eirik Flesje Olsen har spurt Oslos befolkning om dette. Hva er planene dine for påske? Det blir sol og sjø og grillings og teater og sene kvelder. Egentlig ikke noen større planer. Bare være hjemme og slappe av. Fest og vet ikke. Hvertfall ikke stå på ski. Holde meg i skyggen. Pleier å være på fjellet, men i år burde det bli påske. Skal i hvert fall ikke opp i noe snø. Veranda, kos, vinkle inn. Nei, jeg skal jobbe. Tjene cash. Det er bra. Men hvis du tross varmegrader og massiv snøsmelting likevel har tenkt deg på en skitur, vær obs på isvuller, vanndammer og myrer. God tur! Reporter her var Øystein Blokk-Haukeland og Eirik Flesjå Olsen. Påskemagasinet her i Trond Ivars bekkenløsning tar den snøfrie påska på alvor, og til alle dere som vil tilbringe påska i Tigerstaden, så skal vi nå gi noen tips. For mars har bydd på varmerekorder i fleng, og som det kom fram i reportasjen er mange som er klare for sommer og sol. Yr.no melder om at hovedstaden får til dels pent vær. Dermed kan solsultne nordmenn krysse fingrene for et relativt bra speedoføre langs Oslofjordens bredder. Ta fram kokosnøttbehåen eller favorittspeedoen og kom deg ut på Svaberget. Skulle derimot bli litt kjedelig å ligge og sprade halvnaken, kan vi jo anbefale både påskehare, påskeeggjakt og maling av påskeegg. Nordmenn dobler faktisk eggforbruk i løpet av påska, og ifølge forbrukerombudet går hele 21 millioner egg med fra lørdag til og med neste søndag. Spør du som meg og lurer på denne oppsminka harepusen når det halvkokte egget egentlig har med påska å gjøre? Vel, begge deler har nemlig betydning som gamle fruktbarhetssymboler. Opprinnelig stammer både haren og egget fra gresk mytologi og gamle jødiske skikker, mens jeg påska blitt til en stadig mer årstidsbestemt feiring, markerer vi våren og påska som vår og nytt liv. Så sleng i deg sjokoladeharer og marsipanegg med god samvittighet. Historien strekker seg faktisk mye djupere enn sjokoladefabrikker og kommersialisering. Om sola skulle gå bort, eller om du knasker i så mye sjokolade at du vekser ut av speedoen i løpet av påska, fortvil ikke. Hovedstaden har et nærmest ustoppelig tilbud. Hva med spenning og spøkelsesvandring på Akershus festning? Eller Akerselva på langs, fra Cuba via Grynerløkka til Skaus bryggeri, hvor det nok blir mulighet for å slenge i seg litt voksen påskebrus. På Bygdøy kan du også lage mat sammen med vår alles kjære Ingrid Espelid Hovig. Og orker du knapt nok å flytte på skrotten, så kan vi i likhet med aktiveoslo.no anbefale forthausferie. Aktiveoslo.no melder om at de anbefaler folk å bytte fortau hver dag og oppleve nye steder til et minimums reiseavstand på 5 meter. Fordelen med en forthausferie er at bagasjen kan stå av hjemme, samtidig som du unngår reisesjuke og andre skumle sykdommer. Og skulle det bli litt ampert på fortauskanten, så kan de jo sette seg på hver sin side av gata. Tida vår nærmer seg, ute og slutt. Trond Ivars back-in-løsning er nødt til å takke seg for seg for denne gangen. Enten du er å finne i en snøhaug, i en speedo på Svaberget, eller i en kokosnøttbehå i en park, ønsker vi deg en riktig god påske.
Produsent for sendingen var Milan Botani. Tekniker var Erik Børhusen. Sammen med resten av Trond Ivars Bekkenløsning-redaksjon ønsker vi alle en riktig god påske. Vi runder av med Friday of the Cure. På gjensyn.